Vi skal prøve å lage et enkelt labyrintspill I Scratch. Jeg bruker Scratch Offline Editor. Først lager jeg bare denne filen. Jeg starter et nytt program. Så lager jeg den I labyrint som labyrint. Da hadde jeg lagret den fra før, så vi lager det over det. Så kan man gå på... Du kan jo tegne din egen labyrint, men jeg skal gjøre det veldig enkelt. Så jeg søker etter Maze. Som betyr labyrint på engelsk for scratch og hvis man da trykker på bilder så får man mange forskjellige labyrinter som passer til scratch det her en labyrint som ganske enkel høyreklikk og så lagrer vi bildet som og det lagrer vi inne I labyrintspillet Maze en JPG Så går jeg tilbake til Scratch. Når man tilbake I Scratch, så kan man laste inn Mason. Og legge den inn her. Men nu ser du at katten forsvant. Det første vi skal gjøre, det at når flagget klikkes, så skal katten døst til foran. På utseende. Legg foran. Flagget, så legges den foran. Men den jo alt for stor, så vi krymper den ned. Den passelig stor til å gå rundt I labyrinten. Den enda for stor. Der den stor nok. Og vi skal også passe på å legge den... Kan vi jo enda må gjøre den mindre. Legger den sånn at den klar til å begynne å gå inn I labyrinten. Så hvis den nu går på bevegelse der, og så... Trykk på den her, gå til XY. Så vil den gå akkurat til den der plassen når spillet starter. Jeg kan flytte den først og trykk på flagget, skal du se. Den hopper ned dit. Så må vi legge inn styringen av den her katten. Vi må ha for alltid. Og så må vi ha viss. En viss setning der. Og den vissen der den skal sjekke. Om vi trykker ned en tast. Det piltasten vi ute etter. Hvis vi trykker pil opp, så skal han endre x-verdi. Verdi. Nei, endre y-verdi. Med 10. Skal vi se om det virker. Ja, det bare veldig mye. Alt for mye. Så vi kan endre y-verdien med 3 da. Se om det funker bedre. Jeg tror vi skal sette den til 2. Hvis du holder den inne, så skal den bare begynne å bevege seg videre. Det ikke så veldig raskt, men det passer litt raskt. Vi kan kopiere denne blokka. Vi trykker på den, og så på det gule der. Fordi hvis pil nedtrykkes, så skal den endre y med minus 2. Så går den andre der. Der blikket den trenger til. Hvis pil høyre trykkes, så skal han ikke endre y, men da skal han endre x med 2. Og hvis vi må kopiere igjen, Pil venstre trykkes, så skal han endre, ja, nå endrer vi bare y her, skal endre x med 2, her, og endre x med minus 2. Men, Vi vil jo få han til å snu seg hvis rotasjonsmåten blir sånn. Om det skjer. Han snur seg ikke, vi må trykke på venn. Vi trykker på pil venstre, så må han peke mot venstre. Og hvis han trykker på pil høyre, Fjæset sitt mot
Scratch. Opp og ned, det får den bare være sånn. Kanskje litt lite å se. Så det vi trenger å finne ut nå, det hvordan vi skal få han til å ikke komme bort I det svarte. Men før vi gjør det, så kan vi legge til en ny figur. Tilbake her. Trykk på tegn ny figur, og så går du til bytt til vektorgrafikk her nede, og så skriver du inn et lite exit. Og det skal være I rød skrift. Hvis det ikke I rød skrift, så endrer det til rød skrift ved å trykke på den der. Og så velger rød, og så fyll den med rød. Så krymper vi det litt. Det kan du enten gjøre ved å trykke på den her og den der når du bruker vektorgrafikk. Sånn at det ikke blir for stort. Det skal stå akkurat der exiten I labyrinten, altså der. Katta må gå ut. Fordi da kan vi sjekke om katta har kommet seg gjennom labyrinten ved å sjekke om den på borti rød farge. Resten her jo bare hvitt og svart. Vi skal se nå på den vanskeligste delen av skriptet. Du må trykke på katta. Og så skal vi få katta til å ikke gå videre, hvis den kommer bort I noe som svart. Men før vi ser på det vanskelige, så kan vi jo animere denne katta så det ser ut som den går. Fordi inne I denne katta, så har vi to drakter. De to. Og hvis man bytter mellom de to, så ser det ut som katta går. Og det kan vi gjøre ved å velge utseende her, og neste drakt, når den går et steg. Så putt den inn I alle de her blokkene. Vi ser hva som skjer. Ser ut som den går. Og når den snur seg, ser det også ut som den går. Det var jo ganske fint. Ok. Så nå kan katta gå, men den går jo rett igjennom veggene på labyrinten, og det skal den ikke gjøre. Det vi skal gjøre nå, det å legge inn at hvis katta borti fargen svart, og den kan du velge her, så trykker på det svarte på labyrinten, så skal vi gjøre det motsatte av det katta gjør her, altså en rymme to. Vi kopierer de der to, og nå ble det litt mye kopiering, de der skal vi hive. Så skal vi endre y med minus 2. Altså det motsatte av det som skjedde hvis man trykte pil opp. Så kopierer vi det skriptet der. Legg det inn der. Nå skal vi ikke vi skal endre y med pluss 2. Så går det 2. Og så kopierer vi den. Den under den her. Og nå det ikke y som skal endres, det x. X med minus 2, det det motsatte av 2 som står over der. Og neste drakt. Kopiere det. Flytte det ned dit. Endre x med 2 der. Mye skript, men vi skal se hvordan det virker. Så hvis jeg går oppover, treffer den der, så kan han... Nå kan han gå I labyrinten og bli stoppet av det svarte. Og han henger seg heldigvis ikke opp I... Der så det ut som han hengte seg opp. Så nå kan vi få han til å gå I labyrinten. Det siste da, det jo hvis han kommer hit opp og kommer på det røde. Det må vi jo sjekke hver gang det også. Hvis han berører den røde fargen. Det trenger vi vel ikke å ha. Det kan vi legge her nede faktisk, tror jeg. Hvis han berører
sansing der berører fargen, så må vi velge rødfargen her. Så skal vi gå på hendelser og trykke på sende I melding. Send melding. Den meldingen vil bare få slutt. Ok. En sånn melding, den blir sendt ut, og alle andre figurer kan da høre den meldingen. Så vi skal lage en ny figur. Og så skal vi bytte til vektorgrafikk, og så skal vi skrive der. Du klarte, eller du vant. Med storskrift. Og den kan vi legge midt på skjermen. Og gjør ganske stor. Du vant en plass der inne, bedre synlig enn her, kanskje. På piltasten så kan jeg bevege den. Jeg tror vi skal gjøre den grønn. Så. Og den kan jo ikke stå der når spillet starter, så den må vi skjule I starten. Vi må også gå på skript for den. Når flagget blir klikket, den skjules, så man kan prøve flere ganger. Og hvis den her mottar slutt, så skal den vises. Pluss at alle ting som kjører her skal stoppe. Stopp alle, den vil gjøre at du ikke kan spille videre. Prøve. Labyrinten. Jeg vet jo veien her da. Jeg satt og kjekket lenge nok på den. Du nesten I mål. Og så stopper spillet sånn at hvis jeg prøver å trykke på piltastene, så vil ikke det virke. Du kan jo også legge til effekter og musikk her hvis du vil, og du kan lage en ny skjerm hvis du vil ha det på at du skal ha en vanskelig labyrint etter det her. Så når den har stått der med du vant I noen sekunder, så kan den hoppe til at vi får en annen bakgrunn og at den der katta hopper til den ene åpningen I en ny labyrint. Det enda et par bugs igjen I det her programmet. Hvis jeg starter her, så kan jeg jo lure meg ned her, og så kan jeg jo gå rundt hele labyrinten og lurer meg bort hit og vinner uten å ha gått gjennom labyrinten. Så det vi må gjøre da med selve labyrinten, det at vi sørger for at den dekker så mye at ikke katta har noen mulighet for å lure seg ut der. Så vi må endre litt her, sånn. Du ser den har ikke noen mulighet til det. Nå står den litt feil når vi starter. Vi bytter til katta, og så flytter vi katta litt ned. Nå må vi endre den der, gå til I starten. Til den plassen I stedet. Og så det jo en annen ting som feil her, og det jo at den der du vant. Nei, den helt I orden. Så. Nå skal det ikke gå an å lure seg rundt labyrinten. Man kan prøve, men han kommer seg ikke noe. Vi kan øke litt på fartene hvis vi vil. Men det her jo sånn grunnleggende sett hvordan man lager et sånn labyrintspill I Scratch. Da gir vi oss med det. Lagrer spillet til slutt, så vi ferdig.
Så gjorde jeg noen småting helt på slutten av spillet. La inn noen lydeffekter. Så hvis jeg kommer bort i det svarte her nå, så hører du mjau. Det er kanskje en litt drastisk lyd, og den har jeg... Uansett hvis han går på svart, så hører du mjauinga. Og det har jeg gjort ved å ta den lyden som heter mjau, som ligger inne i katta. Som er standardlyden til katta. Og så... lagt den inn hver gang katta berører svart farge. Så der står det spill lyden mjau, og samme der, og der, og der. Lyden er veldig høy, så det kan være lurt å endre volum og lyd. Sett volum til. Vi kan sette til 20%. Vi ser nå. Ja, det er sånn passelig. Så la oss så inn at når han kommer, når katta kommer seg opp til det røde der, så hører du jubel. Og når jubelen er slutt, så står det du vant. Og det har jeg gjort ved å legge til lyden clapping. Det kan du gjøre ved å trykke der. Så velge clapping som du finner her i biblioteket. Men nå var clappingen litt lav igjen, så hvis vi går tilbake hit og endrer volumet opp igjen, kanskje ikke til 100%, men la oss si 70%, så vil lyden bli skrudd opp når man kommer opp der. Så er den høyere enn før. Det du må passe på med den, det er at du velger spill lyden clapping til den er ferdig. For hvis du ikke velger at den skal gå til den er ferdig, men bare spill lyden clapping, så skjer det her. Jeg flytter bare katta opp dit. Så hører du ikke den der klappingen. Så du må spille den lyden til den er ferdig. Vi tar bytte tilbake til og spiller den til den er ferdig. Så hvis det kommer bort i veggen, og når jeg kommer til mål, skikkelig juksespilling, så jubler publikum, og så står det du vant, og da kan man ikke lenger røre på katten. Så det var en litt sånn kosmetisk avslutning.